alt det faglige og lovmæssige, det er der mange til stede, som vet mere om end mig. Jeg snakker kun ut fra egne erfaringer. Erfaringer, som jeg mener er vigtige, men som ikke har nogen værdi for dette systemet, som fortsætter at udsætte barn for denne omsorgssvigten i større og større omfang. Så kan folk selv tænke på, om dette er bedre end den biologiske familien. Og min mamma, som var alene, hvor man skulle have mishandlet mig lige mye, som de gjorde i barnevernet, så måtte hun have lejet en hjælp. Om hun skulle have svigtet mig lige mye, så måtte hun have forladt mig. Men kort fortalt, så blev jeg hentet som 9-årig, tvunget ind i en bil. Både på institutioner i fosterhjem og tilbage til institutioner, at fosterhjem ikke har brug for den indtægten, som vi 4 fosterbarn gav disse 2 skolelærerne, som var fosterhjem. Jeg kan sige såpass, at offentlig omsorg ikke gjør barn trygge. Jeg tror, jeg var rundt 10 år, da jeg begyndte at sove med kniv under puter. Som barnevernets omsorg er trygg, hvorfor gjorde jeg det? Det var rundt den alderen, jeg var, da jeg rømte som en ældre gut, og var på Christiania for første gang. Hvor var tryggheten da, og hvorfor jeg rømte jeg? Husker vi selv kom tilbage næste dag, og blev mødt med mere vold, end jeg nogensinde havde oplevet før. Dette har systemet vist i mange år var skadelig omsorg for barn, men alligevel fortsætter dette fremdeles. 14 år var jeg, da jeg blev med de på 16 år med en tur til København, og jeg røykte hash for første gang. Altså, under offentlig omsorg begyndte jeg at ruse mig. Og vi kom tilbage næste morgen. Nattevagten sov stadig. Eller for at være ærlig, så tror jeg ikke, hun brød sig om os. Hun var bare en ung vikar, som læste til at blive pædagog. Og vel skulle have sin søvn før seminaret næste dag. Det er jo ikke barnet, som betyder noget. Dette var også den alderen, det meste tog af. Altså der for alvor, at kriminaliteten begyndte med ran af mennesker og tyveri af båter og biler. Mens jeg var under barneværens omsorg, altså. Flere besøg på politistationen med afhør, men endte altid med løsladelse og handlæggelse, siden jeg var under kriminelle lavalderen. Ikke at det er det nu, men jeg var under barneværnet, jo selvfølgelig. Så i stedet for vanlig skolegang, så fik jeg en god oplæring, og jeg var kriminel. Med andre ord det vanlige. Dette tror jeg desværre mange af de, som er forældre til teenager, og der er mest gutter under barneværnet, kan gjenkende. For jenten er der andre ting desværre. Der er det mere rus, selvskadning og behov for opmærksomhed. Også negativt sådan. Da jeg er 16 år, flyttede jeg i egen lejlighed, men med tilknytning til sidste institutionen. Der skulle lederen jo tjene på tilsynet, som indebar han kom forbi på vej hjem en gang i uken. En redd, ensom og trist gut, uden familie i nærheden, med en grundig oplæring i kriminelle handlinger. Et sinde og mistillid til voksne og systemet, med en nu veludviklet, emotionel av- og påbryter, som var eneste måten at overleve under barneværnet. Selvsagt ender dette op med fængselsdom som 16-årig, med en dom på 18 måneder, som er en af de mange dommer, jeg soner. Ikke at jeg ikke har taget disse valgene selv, men det har taget med de værktøjerne, som barneværnet gav mig. Hvis de havde grund til at tage mig, så havde jeg haft 7 år på at rette op i mine skader, jeg ligesom skulle have haft, da jeg blev placeret. Det har de altså ikke klart. Det er et tegn på, at barneværnet ikke fungerer i hvert fald. Men på 7 år af barneværnet og offentlig omsorg, altså ikke opnået mere, end at jeg ender op som en kriminel. Voldsmand, raner og rusbruger. Jeg må sige nu, at det som er tyngst med dette, er at dette er erfaringer, traumer og vondoplevelser, jeg bærer med mig hele livet. Samtidig som det snakkes om, at de gør så mye bra. At barneværnet berger barnet og gør livet til mange så mye bedre. Det er ikke min erfaring i hvert fald. Og mange med mig. Norge har allerede betalt ud 1,1 milliarder i erstatning til barnevernsbarn. Hvorfor gør de det, hvis de gør det så godt? Og hvor mange flere vil det komme?
Og mange synes fortsat at de gjør mye bra. Og det er det ingen tvil om de gjør. For de lokale pusherne, siden mange barnevernsbarn begynner med rus under barnevernet. For de politibetjentene som trenger noe å gjøre, ettersom mange barn og unge i barnevernet på en eller annen måte opplever kontakt med politiet i en tidlig alder og blir kjenninger av politiet. Som så leder til at for de ansatte i kriminalomsorgen, siden halvparten av innsatte i fengslene i Norge allerede i 2004 hadde hatt kontakt med barnevernet før de fylte 16 år. Det er det tall som er hentet fra SSB. Så det vet de om. For de ansatte i barnevernet som skal ta tidligere barnevernsbarn sine barn når de får barn en gang. Hvilket er vel den beste erkjennelsen av at de er klar over hvor dårlig deres påståtte omsorg egentlig er. Dette er altså den offentlige omsorgen som tilbys av barnevernet. Og jeg ber dere alle om ikke glemme det. Beskyttelsen for barna er å bli boende hjemme hos sine biologiske foreldre, som kanskje har sine mangler, men de tar seg av barna ut ifra kjærlighet, ikke for penger. Å bli tatt av barnevernet har for meg vært ødeleggende, og vanvittig nok noe systemet bruker imot meg, da de akuttplasserte vår nyfødte datter, uten vi fikk lov til å prøve. Så når folk sier ja, men husk på barnevernet gjør også gode ting, så stikker de med hjertet. Siden dette er mennesker med kortere utdanning enn folk som reparerer bilene til folk som de kjører rundt i. Og allikevel så kan de splitte ned en familie og idømme barn en livstidsdom uten samme straffansvar som en sykepleier har. Og for meg føles det som de tok mitt liv som 9-åring. Den gang døde barnet Ken. Og likevel så skal livet leves ferdig. Og uansett hva man gjør, så følger dette meg. Folk snakker om barndomsvenner. Det har jeg aldri opplevd stabilitet nok til. Folk snakker om tilbakeføringer. Det har jeg heller aldri opplevd på mine 7 år under barnevernet. Feilslåtte utflytninger, dem har jeg sett mange av. Og husk nå at jeg snakker for mange barn. For at barn høres, det stemmer ikke. Hvor mange barn har dere hørt si at de er under barnevernet, og de er utilfredse? Hvor mange voksne har dere hørt si de opplevde barnevernet negativt når de var under den? Uansett hva Forandringsfabrikken sier, så er dette historier og tall vi ikke kan være bekjent av. Det er mange. Kan si at dette både skyldes frykt, og at man ikke får muligheten, og skammen man føler som et institusjonsbarn. Da må jo bli fortalt hele tiden hvor dårlig rykte dem har. Og at man jo ikke ønsker på denne måten stigmatisere sine gode foreldre. Så vil jeg si, i dag takler jeg både min barndomstraumer, og at jeg ble fratatt et nettverk. Jeg har skaffet et nytt, og har gode personer rundt meg. Jeg har lært meg å stole på meg selv, og at familie er uhyre viktig. Og at kjærlighet og lojalitet er det viktigste vi har for å ta vare på hverandre. Men husk nå at alle er ikke like heldige. Og en ting vi tidligere barnevernsbarn alle har til felles, det er at vår fortid blir brukt imot oss uansett. Også i de systemene som har bidratt til den. Så mitt siste spørsmål til alle de som fordømmer vår fortid. Når er det en fortid med mulighet for en verdig fremtid? Jeg skal i hvert fall ikke lenger være et passivt offer i denne kampen. Jeg skal bruke alle mine ressurser for min datter og de andre barna som lider. Ja. Og så vil jeg si noe på engelsk. I would like to say thank you to all the international support we have got. That is so important to us all as parents. It makes me really, really happy
to see. We have guests from foreign countries. We have guests waiting for the videos to be published. I am happy for that. Så vil jeg bare sige tak for, at I lytter på mig. Så vil jeg ønske jer en fortsat god helg. Og så ses vi højst tænkeligt igen.